Rock and Roll. Ja, riktig god fredag. Det er det vi har hatt nok så lenge her i Merida. Sol. Bare sol. Sol og sol og sol. Endre er ute og filmer. Litt morgenstemninger. Skal vi ikke bare starte med å se hva han har filmet før vi går på værplansjene? Ja, Endre ringte nettopp og sa at han satt på Valta, så hadde jeg lyst til at jeg får komme bort. Altså, kjekt å gå bort til Santi. Så vi gjør jo det da. Kan ta noen bilder på veien her i går. Dette her er jo Rio Albarecas, rett foran huset vårt. Det er jo mye vatten igjen. Ja, høstfargen er jo ganske tydelig, da. Ja, jeg pleier ikke å vise San Lazaro-akvedukten fra så låge vinkel som dette, nede i elveløpet. Vi skal gjøre noe et hål der nå, og så er det ikke langt ifra at jeg er fremme. Det ser ut til noen har malt noen graffiti. Ja, den graffitien er vist malt på muren på motsatt side, og heldigvis ikke på akvadukten. Dette er jo ganske strenge bøter for å male på monumentene. Nå er ikke denne her med San Lazaro-akvedukten, den er ikke romersk. Det er bare de tre søylene i andre enden som er det. De kan vi ikke se herifra. Så det dere ser her, det er bare 500 år gammelt. I helt andre enden av akvedukten, i den retningen jeg panorerer, men vi vil ikke kunne komme til å se så langt, er det tre søyler som er romerske. Jeg har jo vist de mange ganger før, så jeg gidder ikke gå opp der nå. Nå er det på tide å forlate Albarecas. Baltasar ligger jo bakom de husene som er i veien for kamera nå. Ja, som mange vet så holder Baltasar til i
Karl Johans gate. Kai Han Carlos. Her med rundkjøringen. Men nå vil jeg inn og redigere. Det er bare kort å snakke om kort tid før det skal være et stort jubileum her. Ja, se. Beste 1977. Og det er i denne måneden. Ganske snart. 22 grader i dag. Det samme i morgen. Så 23, 22. Ja, det er jo høstlige temperaturer, men vi overlever dette da. Det er vær i Stavanger hvor jeg fikk rapport om at det akkurat nå drev å slutte. Ja, vær i Stavanger, det kommer jo øyeblikk til, og etter det så kommer dagens kaffeblogg. Vi starter denne værbloggen fra Stavanger og viser noen bilder fra Vardeneset på torsdagskveld, altså i går kveld. Da var det et forferdelig hagelvær, og det er vel dessverre fare for at det kan bli mer av det de nærmeste dagene. Det er jo ikke akkurat så varmt i Stavanger, og det er meldt mye nedbør. Dette er Storhaug med utsikt i retning Ryfylke. Dere ser det er både grått i luften og vått på bakken, så det er jo ikke akkurat noe fine dag i Stavanger dette, nei. Nå skal vi se hvordan det ser ut i Dusavikøen igjen akkurat nå. Hagle har jo og tydeligvis regnet nok, så det ser jo litt bedre ut i alle fall enn hva det gjorde i går kveld. Men bare se på regnbaren her, da kommer det nok av drittvær. Ja, det er noen som er heldige som skal reise på tur nå og forlate Stavanger for en stund. Så jeg vil jo ønske god tur vekk ifra disse låge temperaturene for å kose deg riktig godt. Så skal vi fortsette å lage værblogger her, så kan du se hva vær du ikke trenger å utsette deg for. For at sjansen for at det været i Stavanger blir så voldsomt godt, det er jo ikke det stedet. Dere får ha en riktig god tur, og dere andre får ha en riktig god fredag og riktig god helg. Nå kommer dagens kaffeblogg. Ja, riktig god morgen. Det er tidlig i dag også. Dere ser jo bildet av hvordan det ser ut her. Det er jo ganske mørkt da. Men det blir jo sol og fint vær, og ikke så veldig varmt, et par og 20 grader. Går an å leve med det. Før vi gjør noen ting, så lurer jeg på om vi skal rett og slett se hvordan det står ut på Vardenes i går. Ole sendte meg denne videoen. Det var jo et grusomt hagelvær på Vardenes i går. Så reporter Ole filmer litt av. Ja, høftet så ikke så kjekt ut. Jeg gjorde ikke det. Du må ikke slutte med politiske kommentarer i kaffebloggen, var det en som skrev i går. Nei, kanskje ikke. Så dere vil gjerne høre, så har jeg fått liv i NRK-trollet. Du vet, det er der de verste uttalelsene kommer. De kommer ikke i nettavisen. Jeg har problemer med å finne noe å kommentere i nettavisene. Mens i NRK-trollet der
synes jo politikerne driter seg ut hele veien, mens de blir modererte når det på trykk. Så det sånn på radio du må høre de verste uttalelsene. I går så snakket de mye om kronekursen. Det, altså, Norges Bank, altså, er det en terrororganisasjon det? Hva er det de tenker på? Altså, skal vi bli helt... skal dere ta alle pengene fra oss? Skal pengene våre bli helt verdiløse? Altså, nå må Norges Bank sette opp renten, og det er noe kraftigt. Det hjelper jo ikke engang at oljeprisen stiger. Norges Bank må sette opp renten og vise at det er litt tag i Norge. Sånn at vi kan få en kronekurs som er verdt noe igjen. Han er 30% feil nå. Han skulle være 30% lågere. Øyeblikk 10. Vi skal jo ha den her på 7-tallet da. Ja, 7-20 eller noe sånt, synes jeg husker var en bra periode når han var det. Da fikk vi noe for pengene. Altså nå har det har blitt så dyrt dette, det er jo helt sykt. Psykisk syke som skal sendes ut av landet holdes på isolat, er det galt? Sier de på nyheten. Jeg synes det hørtes veldig bra ut. Altså psykisk syke, de kan jo gjøre hva slags terroraksjon som helst, og de skal sendes ut av landet, så det er klart hold de på isolat. Det synes jeg hørtes riktig så fornuftig ut. Stille før opptak, en aksjon som heter hvor de skal ta oppgjør med seksuell trakassering. Ja. Jeg er definitivt mot seksuell trakassering, men har ikke du som mann blitt seksuelt trakassert av et kvinnfolk, og sikkert mer enn en gang? Det har jeg. Vi tør ikke snakke om sånt. Det høres ut som det bare er noen menn gjør overfor damer, men det, vi vet jo det. Altså, du har opplevd det, jeg har opplevd det. Men vi tør ikke si noe om det, på grunn av at det da føles på ikke akkurat som vi er menn. Ikke sant? I går så vitser jeg om de små blå. Ikke sant? Det gjør heller ikke menn. Men du også bruker de små blå av og til, ikke sant? Ja, for det at vi vil jo ha et godt sexliv. Men vi tør ikke snakke om det. Jeg vet om en annen i hele verden som innrømmer at han bruker de små blå. Men jeg kjenner mange menn. Og vi har blitt gamle alle sammen, så... Kanskje vi skulle hatt litt av de der i kjøttbollene, så de lager i meatballs. Den gamle pornokomedien. Nei, kronekursen den er jo helt sånn, det er så helt gale at det er deprimerende, skikkelig deprimerende. Altså jeg sitter ofte på kjøkken og har kaffe på kok, stirrer på baconet, hører på radioen og tenker hvis ikke den tar knekken på meg så vil i hvert fall TV-en gjøre det. Ja, litt fritt oversatt etter Lights in the Night og Flash and the Pan. Jeg ble litt spurt om hva i all verden jeg mente med den kryptiske titlen. Ja, for øvrig så må jeg si, jeg fikk veldig mye skrøyt. Takk, Knut. Jeg likte det du skrev der. Men jeg fikk også et spørsmål om hva jeg mente med den kryptiske titlen. Om det ville bli funksjonsfeil, om det var lys i mørket, eller... om det bare ville bli funksjonsfeil. Altså, plate heter jo Lights in the Night, så det burde jo være greit. Men dette er funksjonsfeil. Altså, band heter Flash and the Pan. Så, men, det har de funnet på grunn av at det der er noe som heter Flash in the Pan. Flash in the Pan, det var sånn, du hadde disse gamle våpene som du la krytt opp i, og så fyrte du opp, og så kom der gjerne bare, fuff! A flash in the pan, det er funksjonsfeil.
Så dermed ble det... Altså, hva i verden skal en video hette da? Skal den hette bare video nummer 1, video nummer 2? Altså, mange ganger når jeg er ferdig med å spille det inn, så har jeg vært så trøtt at jeg husker ikke hva jeg har snakket om en gang. Hva jeg har snakket om i dag? Jeg har snakket om kronekurs, jeg har snakket om... hva var det andre? Skal jeg skrive politikernes oppgave? Et spørsmålstegn er det. Er det politikernes oppgave bare å spre frykt for fremtiden? Jeg tror det verker sånn. Det hører jo på politikeren her. Så vil de forandre på det, og så vil de øke avgiftene på det, og så skal du ikke få lov til det, og så vil de... for en gjeng med... på å si søppelindivider. Suppehuer var vel det jeg mente å si. Men kanskje søppelindivider var... Nei, den var kanskje litt drøy. Der er noen innimellom, skal vi se. Er det noen politikere som jeg liker, skal vi se. Nå må jeg tenke meg om. Men der er Fremskrittspartiet, er det noen politikere jeg liker? Typen Gjente, kanskje han... sier den i hvert fall ifra, men nei, han er ikke noe likende. Høyre, er noen likende politikere der? Vi går videre til Arbeiderpartiet. Det er i hvert fall ingen likende politikere. SV? Nei, det er ikke mulig. Kanskje det er likende politikere hverken i SV eller MDG. Det er ikke mulig. Rødt topper meg rett over. Altså, kommunisme, det er jo helt på trynet. Ja, men da igjen. Senterpartiet. Tror ikke det. Venstre. For mange år siden så hadde de en sympatisk liberalist, en som hette Dørum, som leder. Men det er mange år siden. Så vi regner vel ikke med han. Da kunne vi jo rent langslett også med når vi snakket om Høyre. For Høyre har hatt langslett, så Høyre har hatt en god politiker. Hvem har vi igjen da? De er så små de andre at det... De største suppegjøkene må jo være Piratpartiet. De får jo ikke til en dritt. Altså, jeg er så forbannet på det Piratpartiet, så... De, sant? I stedet for å øke, så gikk de ned til halvparten av stemmetallet med sist. De gikk ned fra 0,4 til 0,2% av stemmene. Det er en skam. Og så hadde jeg bodd i Norge, så skulle det blitt mer fart på Piratpartiet. Det er virkelig en skam. Det må jeg si. Det er noe mer vi må skrive ned. Jeg har ikke fått skrevet ned så mye, for det at... på grunn av at jeg har fått har feil på kaffe. På mottaker av NRK-trollet. Jeg får jo ikke inn NRK-trollet via deres egen player. Eller da jeg har måttet gå inn og bruke TuneIn for å se høre det. Men jeg fikk i hvert fall høre at han Carl Helge Hane, intendant på Galleri Amare, han kunne berette om 30% nedgang i kunstsalget i Rogaland. Så det er klart at de trenger ETV for å få det opp på det nivået det var. Men det er mye galskap høyderne avdanket artisten har gjort. Fjerne kultur-TV-en i Stavanger, og så reduseres kunstomsetningen i Rogaland. Den er ikke redusert med 30%, den er redusert til 30%. På grunn av alle bedriftskunstforeningene som nå er nedlagt, på grunn av at det skal spares penger, spare. Altså, hva skal du bruke alle de pengene du sparer til da? Kanskje det begynner å gjøre mer sånn som før i tiden, bare øtsle ut med penger, men det gikk jo fint det også. Altså, da hadde vi gått fint fremdeles, men hvis alle skal spare, altså, så må den andre spare, for dette, ikke sant? Det blir en onde sirkel av sparing. Vi skal ikke spare. Altså, Norge har
skal selvfølgelig ikke hive ut penger på disse innvandrerne, det vil vi jo ikke, men vi skal ikke spare. Jeg vet ikke hva jeg har snakket om nå. Det er litt kjøk. Jeg må se, jeg har skrevet noe mer fornuftig ned, da. Jeg tror jeg nevnte det i går også, men jeg synes jo at SV, de er helt sinnssyke når de vil ha skatt av fordelene ved gratis parkering. Det vil si at de nå skal liksom blande seg inn i eiendomsretten til folk. Hvis en mann eier et område, og han lar sine ansatte parkere der, så skal det altså ikke være tillatt, ifølge SV, som da ikke lenger respekterer privat eiendomsrett. De folkene er galne. SV er galne. Miljøpartiet De Grønne er galne. Senterpartiet er galne. Rødt er galne. Arbeiderpartiet er uspiselig. Høyre er... Og Fremskrittspartiet er hakket verre. Kristelig Folkeparti, ikke sant? De må nedlegges. Det er ikke riktig å ha et Kristelig Folkeparti. Vi skal ikke styres av overtro. Og så har vi et miniparti igjen da, som ikke har nevnt. Eller, nevnte jeg Venstre? Jo, jeg gjorde hvis jeg snakket om Dørum for mange år siden. Og jeg synes det er utrolig at vi skal styres og terroriseres av disse partiene som ligger vippet på sperregrensen. Altså, nå er det jo de minste partiene som har mest å si, på grunn av at de kan liksom vippe sakene frem og tilbake. Så jeg synes det der demokratiet vi har i Norge, det fungerer ikke. Sperregrensen må være minst 10%, sånn at det står litt makt bak hver stemme. Så hadde vi ikke hatt hverken Venstre, eller Kristelig Folkeparti, eller Lysbakken, eller noen av disse røde idiotpartiene på tinget. Det hadde vel vært så mye bedre. Jeg må ta en reklamepause. Det har vært en eksplosjon på Toten. To er savnet. Ja, det er akkurat breaking news det. Så nå vet dere akkurat hva tid jeg spiller denne her. Kaffe i bloggen. Lopper, skal vi se gjennom disse her automatisk genererte fotoalbumene mine, med litt av alle de bildene som finnes der. Jeg kom til nesten en tredjedel med opplastingen av de nå. Så et par, ja, det tar nok flere dager til, så er det ferdig. Ja, Google Plus, nei, hva de sier, Google Foto. Jeg synes den funksjonen de har der er bare så kul. Hvis du, en ting jeg glemte å si om Google Foto i går. Hvis du bruker funksjonen, så velg den oppløsningen som ikke er full oppløsning. Velg den som er høy, og så gir deg ubegrenset lagringsplass. For det er at jeg tror ikke han reskalerer bildene. Det må være noen kjempesvære bilder før man gjør det. Jeg har nemlig sett på originalbildet, så jeg lastet ned et bilde som har blitt lastet opp til Google, og de er jo akkurat identiske. De er like store i antall megabyte, og de er helt like. Så det,
kan jeg anbefale deg å gjøre. Men her er altså et sånn et fotoalbum. Ja, vi snakket litt om Flash and the Pan her tidligere. Jeg lastet jo opp hele albumet deres til radioarkivet for mange år siden. Tenkte ikke så mye på det. Før nå for noen dager siden ser i kommentarfeltet helt fantastisk på 29.45, det er en av de beste videoene jeg har sett. Og det var altså bare jeg som satt og skapte meg foran kamera. Så nå har jeg tatt og klippet ut den som en video. Så mens solen kanskje står såpass mye opp at dere kan få et lite inntrykk av hvordan det ser ut her, så tar vi og ser den i reprise. Hva? Flash in the pan, lights in the night. Sitting in the kitchen, coffee on the boil. Staring at the bacon, goodbye olive oil. Thinking of the feeling, have another smoke. I've got money in my pocket. Feeling broke. Try to read a paper. Try to read a book. Walk another circle, hanging on a hook. Talking to the ceiling, feeling kinda ill. Radio doesn't get me, the TV will. Light, shiny bright. What's it like? The light. Come down. Lights in the night. Come on down. Lights in the night. Standing by the window, balance on the brick. Another bottle, sink another drink. Throw away.
away the feeling, throw away the pill. If the bottle doesn't get me, the thinking will. Shining bright. What's it like in the light? Come down, lights in the night. It's easy to believe, lights in the night. Ja, det blir vel ikke stort mer deprimerende enn det når det gjelder musikk. Men det er mye annet som er deprimerende. Sævlands ørken for eksempel synes jeg er veldig deprimerende. For å ta med nå helt på tampen den reportasjen Ole lagde om ørkenen by night, før vi ser hvordan været har blitt. Her har du ørkenen på kvelden. Ørkenen på kvelden, Arel. Det hedenskap. Hedenskap holdt ut. Hedenskap holdt ut. Og det hedenskap. Hedenskap holdt ut. Håper du ble fornøyd med denne kamerastillingen. Der står han og kikker på ørkenen. Her har du denne fantastiske som de ikke, som ikke er i bruk lenger. Her er den berømte brua på parkaden. Her var det en kjempefin butikk før. Så solgte fotballdrakter, popcorn, alt mulig rart. Den er borte vekk. Ja, se her. Nå begynner i hvert fall solen å komme så vidt over trærene. Så nå får jeg laste opp denne videoen her, og så får jeg etter hvert begynne å lage video på en værblogg, både fra Stavanger og her ifra Merida. Det avhenger jo at i går så var det et eller annet som skjedde med bildeoverføringen fra Storhau. Den gikk ikke sånn som sko. Jeg fikk aldri de bildene i tide. Det blir i hvert fall en fin dag om det ikke blir så veldig varmt her. Nå skal vi få med en gammel videoblogg fra Stavanger. Ha en riktig god dag. Stavanger by, det er ingen vits. Ta med deg kamera. Ja, hei mine venner. Det er fredagskveld i Stavanger.
Og jeg har tenkt å gå bort til den telefonkiosken i skur 2 for å se om den verker. Det har jo blitt litt diskusjon på Facebook om det er mulig å bruke disse her freda telefonkioskene. Men før vi går så langt, så er det greit å få med noen aftenbilder fra havnen i Stavanger. Det ser jo ganske fint ut da. Dette her, det er den nye brandbåten i Stavanger, som erstatter Nøkk. Den ser jo ikke uten plass. Nøkk var fin, denne her ser ut som noe dritt. Holdt på å si i forhold da. Men jeg lar bare bildene tale for seg en liten stund, og så er vi snart borte med telefonboksen i skur 2. Det blir spennende. Ja, jeg er nå på vei bort til skur 2 for å se om det er mulig å ringe ifra den telefonkiosken som står der. Det blir vel kanskje litt mørkt før jeg kommer frem da. For jeg klarer ikke å la være å filme ting jeg ser på veien, vet du. Jeg synes at denne her er båsplassen foran det ærverdige oljemuseet skjemmer virkelig ut, altså. Men nå skal jeg altså bort og se på telefonboksen. Stavanger Fetevare heter den butikken der. For meg så høres det nesten perverst ut. Det er nesten så så helsepolitiet ville sagt nesten som drap å selge fete varer. Det har jo vært noen veldig fine dager.
de to og tre siste dagene her i Vestlandets hovedstad. Men fra i natt av er det vist slutt på det da. Så det er vist ikke mulig å gå ut og filme noe særlig. Så selv om det er litt sent på kvelden, så får dette bli mitt bilde av denne gatekunsten. Flott veggmaleri. Det er ting som pynter opp Stavanger. Og dere ser jo Skur 2 i bakgrunnen der på høyre side. Ja, det er en del ombygging her. Sikker ikke til det bedre. Nei, nå skal vi ned til Skur 2 før det blir helt natt her. Det er utrolig hva de får lov å sette opp. Stavanger by, det er ingen vits. Ta med deg kamera, film og blitz. Så kan du knipse i hytt og vir. Og fremkalle herlighet og her. Og det som vil slå deg med en eneste gang, er at her vokser det bare betong. At det begynte å være minnelig frisk. Tyggen og fred. Så er vi her med Skur 2 da. Det skal bli interessant å se om telefonboksen virkelig verker. Skal vi gå bort til telefonboksen og ta av røret? Og høre om det er summetone. Det er vel egentlig det det dreier seg om det hele. Kan du ringe ifra en sånn verneverdig telefonboks? Er det summetone? Skal vi se. Nå skal jeg ta av røyre og høre. Nei, det er ingen summetone. Denne telefonboksen verker ikke. Det er kun en utstilling. Så hvis nettet forsvinner, du ikke får lade telefonboksen, så har du ingenting her i Skur 2 å gjøre. Egentlig litt rart da. Altså her står du inne i et lite rom for store øyeblikk. Og så er det ikke summetone. Det synes jeg var rart. Nei. Det var rett og slett skuffende, synes jeg. Når vi snakker om det at det bare vokser betong, så ser vi dette her. Det tragiske tilbygget her da. Hvorfor gjør de sånt mot byen vår? Hvorfor gjør de sånt mot byen vår? Victoria Hotel ser jo fremdeles stilig ut da. Og Tollboden også. Der kunne jeg godt tenkt meg å bo, hatt det som privathus. Nei, jeg vet ikke. Det er for kaldt for meg i Stavanger dessverre. Jeg tåler ikke klima i Norge. Men Stavanger er jo en veldig fin by. De få dagene i året hvor det er fint og varmt. I dag var jo en av de da. I natt så skal det begynne å regne. Så disse bildene her fra Vågen fra Stavanger er vel kanskje det siste jeg får presentert her fra Stavanger, for jeg vil ikke offre telefonen min på å gjøre opptak i dårlig vær. Ja, nå går det an å se hele konserthuset uten at det ligger en supplybåt foran, men det begynner å bli litt mørkt. Jeg lurer på om jeg skal gå bort på piren og så redigere og laste dette her opp før det blir kveld. Så får dere se det nå i kveld. Jeg tror rett og slett det. Så nå er piren nest for meg.
Ha en riktig, riktig god kveld, alle sammen. Stavanger er ingen filleby, nei, det er ikke det. Bare synd at det er noen arkitekter her, som ikke har peiling på hvordan tingene bør se ut. Og det der som ligger midt i bildet nå, så er Stavangers nye konserthus. Det synes jeg er helt på trynet stygt. Ha en riktig, riktig god kveld, alle sammen. Imagine there's no heaven.